Hva tenker dere om å være stipendiat på Music Live Studio på Harstad Folkehøgskole? Du angrer fort. Nei. Nei, kjempetrivelig. Hvor fort angrer du? Akkurat nå så angrer jeg veldig. Nei, det trivelig. Det en veldig givende jobb. Jobber med hyggelige elever, og det, ja. Man føler seg mer voksen enn man har gjort på mange år. Muligens. Enn du, Sander? Ja. Føler du deg voksen? Ikke det hele tatt, men det er det som er så deilig. Føler du deg ansvarsfull? Ja. Men trenger ikke å føle seg voksen, føler jeg. Nei. Det er helt greit å bare utvikle seg selv samtidig som man får utvikle mer. Veldig deilig. Fritt. Kult.